Hotta ska vi trygg vid kvarin anta, men röjn i antanar kvörst tar er av gode. Ty människor falske profetar er farnar ut i heimen. Her är att känna till anda gods, kvör ante som jottar att Jesus Kristus, lägg märke till Jesus Kristus, er kommande köten er av gode. Och kvör ante som jottar icke, är att Jesus Kristus är kommen i köten är icke av gode. Och hesen är hesen ante antikrists. Första Johannes brev 4 8 till 3. Igen. Tar du hevet så kallade biblier som fjärna Kristi namn i est och väst. Och här som det ständer Herren Jesus Kristus, det ska vara Jesus och så vidare. Og i æst og vest, fer at na fer, slæ og slæ. Og man strykar navnet Kristus i samband med Jesus. Ta eron og blåst av antikrists. Ikke antagods. Nei. Og ta sier det kunne på hette verset her. Ikke hette verset, men jeg tror versen her. Hette avsnittet jeg leser. Ja. Og boar hinar bøyblinar, kyrkjubøyblian og baptista bøyblian, ter hefa det såleisnær at ter fjerna Jesus Kristus i kommende kjøtnum. Ter fjerna ter i årene, 17 og 4, i vers 3. Her stendur, nu leser jeg altså tja Viktor dit, baptistar, og pengapinsar, orger, men øyne hver ante som jottar, ikkje Jesus, fotballspelaren Jesus, ja, suramerikanaren Jesus, glambiamerikanaren, ja, ikkje fra god, ja, sovalsikna, det forstand jeg. Nei, man fjernar Kristus i est og vest, og man ber seg selv om vittnesbord at at det ikke er gode, og at året her er ikke Guds år. Nei. Jeg må inn i det her tid. Jeg må inn i huskeligen. Jeg kan ikke si halleluja i kveld. Kan ikke si halleluja i kveld, nei. Jeg er jo fætlig tung om hjertet. Matteus 13, 1 og 3, her er det fjerne år i Herre. Og i Matteus 26, her er det fjerne år i Herren. Og i Markus 24, her er Alexander Anarne fjerne år i Herren. Og i Lukas 5, nei, Lukas 23, her er det fjerne år i Herren. Og i Lukas 16, 6, her er det fjerne Herren. Alltså Jesus, att det är det fjärde till att han är Herren. Det ska ju bara han locka ut. Men då är det väl Herren. Tar tål inte han. Och Lukas 22:31, och här har vi där fjärna och Herren säger. Och Lukas 3:22, här har vi att du fjärna Herren. Och i 4 Korint, nej, i Ram 6:11, här har vi att du fjärna Herren. Jögnu Jesus Krist herravaran, tar av fjärna herravaran. Det vill inte ha han som herre uppenbart. Och 4 Korint 15, 24, det här av där fjärna herran. Och 17 Korint 4, 20, här av där fjärna herran. Ständer bara Jesus. Och det är herran Jesus. Galater brev 6, 6, här av där fjärna herran. 4 Timotheus 8, 8, här av där fjärna herran. Ständer bara Jesus Kristus. Och det är ständer herran Jesus Kristus. Det är inte bara Jesus Kristus.
Og fyrir Timotheus 5, 21, her er det fjerne herran. Øyre over herren Jesus Kristus, i stedet bare Jesus Kristus. Så er det Timotheus 4, 8, her er det at det fjerne herran. Stendig bare Jesus Kristus, og øyre stendig herren Jesus Kristus. Og Titus 8, 4, her er det fjerne herran. Stendig bare Jesus Kristus, her er øyre stendig herren Jesus Kristus. Frelser jeg bare. Og i øren Johannes er brev i 8, tror jeg. Her er det stendig herren Jesus Kristus, her stendig bare Jesus Kristus. I Matteus 8:20 her er det fjerne Jesus. Og i Matteus 16:20 her er det fjerne Jesus. Og i Matteus 16:22 her er det fjerne Jesus. Og i Matteus 18:2 her er det fjerne Jesus. Og i Markus 14:18 her er det fjerne Jesus. Og i Apostlesøvnen 3:26 her er det fjerne Jesus. God nøye tør, altså lost endaner. Ja. Og i Rom 15:8 hevda fjerna Jesus. Og i 1 Korinth 5:5 hevda fjerna Jesus. Og i 17 Korinth 4:6 hevda fjerna Jesus. Og i 17 Korinth 5:18 hevda fjerna Jesus. Og i Kolosserbrevet 8:28 hevda fjerna Jesus. Og i 1 Petersbrevet 5:12 hevda fjerna Jesus. Og i Matteus 3:28 hevda fjerna Krist. Og i Lukas 4:41 hevda fjerna Krist. Og Johannes 4:24 hevda þessi lortendanir satanistanir fjerna Krist. Og Apostlesøvnen 3:20 hevda þessi fjerna samsverandi við kjötunum vildi hann rúsa upp Krist. Að fjerna allt þetta er. Og Apostlesøvnen 16:31 hevda fjerna Krist. Og Apostlesøvnen 19:4 hevda þessi fjerna Krist. Stendur bara Jesus, það er þessi Kristus, Jesus. Og i Apostlesøvnen 20:21 hevda þessi fjerna Krist. Og i Rom 8:16 hevda fjerna Krist. Og det var gledebåskap Krist. Stendig bare gledebåskapen. Tog det her om falskan gledebåskap hos du. Kyrkjan, alle prestene, falskan gledebåskap. Purasta, ongeflest der. Ikke en kleiv. Matteus 16:20 hevda fjerna Krist. Og 4 Korinth 5:4 hevda fjerna Krist. Tverferir. Og fyrir grunn 98 hefði fjörna Krist, já, svo kunni fletta mig bara. Og fyrir grunn 98 hefði fjörna Krist, attur, og ég var gleðbúskap Krist, stendur bara gleðbúskapnum. Og fyrir grunn 16:30 hefði fjörna Krist, svo hefði grunn 11:30 hefði fjörna Krist, og herra okkara hefði austin fjörna okkara. Galata bara 3:16 hefði fjörna ui Kristu. Galata brev 4:6 hafði fjörna Krist. Og Filippi brev 4:13 hafði ósni fjörna Krist. Tór hæta ópenbart Krist. Og tór sem hafa gifi okkur Guds. Ikki Guds orð nøy, bara hafði gifi okkur Guds orð. Hversi dalda, Viktor? Í rörsum, kvörgjum. Ja, ég sé akkur sem mér. Og í fyrra Tessalonika brev 2:19 hafði ósni fjörna Krist. Nú kundi sigjum mig hvað þið vilja. Ég sigi þig um sannleikan. Ja. Sigi þig um sannleikan. Ja, ég sigi þig um sannleikan. Slá upp þessu versinu sem ég sigi þig um. Til svart bak fullt. Ja. Æsni og Viktorsa svo kallar á Bíbel. Bíbel gásar ég. Fyrir að þessa lögnu bara trúi 11 hefðu fjörna Krist. Fyrir að þessa lögnu bara trúi 13 hefðu fjörna Krist. Sönnir þessa lögnu bara 8:8 hefðu fjörna Krist. Sönnir þessa lögnu bara 8:12 hefðu fjörna Krist. Fyrir að Timotheus 2:6 hefðu fjörna Krist. Hebrea bara 3:8 hefðu fjörna Krist. Fyrsta Johannes bara 4:3 hefðu fjörna är att Jesus Kristus är kommen och i köten hon. Tog jag att det är, tar bära svar vittnesbord, att det är en frukt av andra antikrists. Tog jag tar av att tog handriten tja pavan hon och paven är antikrist. Ja. Och i uppenbäringen 8:19 har det fjärna krist tvärfärer. Och i uppenbäringen 12:16 har det fjärna krist. Og i uppenbaringen 2:21 hevda fjerna Krist. Og i 4 Korinth 16:22 hevda fjerna Jesus Krist. Og i Galaterbrevet 6:15 hevda fjerna tui ui Kristi Jesus.
Og Efesus brevene 3:9 har det fjerne vi Jesus Kristi. Og sånn at Timotius 4:22 har det fjerne Jesus Krist. Det har fjerne Jesus Krist ut ur hans ære året. Da det lost enter. Ja, jeg sier bare atler i vår egen kamp, lost enter. Så kom du til å velge hvor det er. Jeg vet ikke hvor det er. Onkel. Atler bare tar som jeg har gjort det, og tar som djeva hæsa bøypen ut, er sataniske lost enter. Onkel respekt. Nei. Rom 16:24, her har vi fjerna nøye vår Herre Jesu Krist, være vi tykkun ødlun, amen. Her fjerna alt det her. Efesus 3:14 har vi fjerna vår Herre Jesu Krist. Her har vi fjerna, ja. Hvis du ikke legger noe ut det, ja, så legger jeg ikke ut det. Nei, så har vi til å problem, vi byter vendt om. Øysen om du en baptista prætko med over i fløyde jo at da, vend omgang, vend omgang og fær. Ja, Kolossebrev 8:2, og Herren om Jesus Kristi har det fjerne, ødlas i orden her. 1. Johannes 5:6 har det fjerne, og i himne, fægeren og året og høyla i anden, og hese trutjer er og ått, har det fjerne. Og i 1. Johannes 5:8 har det fjerne, og det er trutjer som bera vittne av gjør. Av det fjerna. Og Lukas 4:4 av det fjerna, men vi kvarjon året gods. Og Lukas 21:4 av det fjerna, året gods. Offergaven gods, og det stand her. Og i Apostlesøvnet 20:25 av det fjerna, året gods. Og i Apostlesøvnet 23:20 av det fjerna, leta mokken ikkje berjast imot gode. Kvoi, tog tar berjast imot gode. 4. Timotius 3:16 har det fjerna god vær til kjennargivende kjøtten om til tar jeg var brøtta til hans om ta kunne tar skøyna sær vi og smyrja sær i ansiktet at han tar skøynt sær. Ja. 1. Johannes 5:13 har det fjerna og er tid med at tryggva av navn Guds sonar. Ja. Og i oppenberingen 14:5 har vi tar fjerna framme fyre trån og gods. Og i oppenberingen 20:9 har vi tar fjerna fra god ut ur himne til årene her. Ja. Nei, jeg kunne fortsette her. Jeg får ikke gjøre det her nå. Men hvis det ikke røyner vi, ja, så røyner det ikke vi. Så tid til. Jeg vil lese en bok som heter Look What's Missing etter David W. Daniels. Og så sørst og tredje søgner av bøkene. Her hever han lista alt opp. En lenge lista. Og til alt under testamentet. Og han dokumenterar allt som manglar utom alexandriska bibeln. Og nu har vi sett vi Viktorsa bibel og hukt. Og är det milt sagt chockerar er det milt sagt chockerar. Jag har släckt hukt i hans bibel. Jag visste det att de var ett vet bättre. Och jag har hukt efter en 20-25 dömen nu. Jag hade Viktor har haft kanske 2 eller 3 i ting rött som Dahl inte har haft rätt. Så det är ju alla myndliga lojt i honom bättre. Rattare. I mån till King James. Och det är bara ett som jag vill säga just nu. Folk snackar om det här. Ja, Steinbutt. Nosshöd för att säga det akkurat som det är. Sia til at det var de kristne og norrer i Antiochia og Byzantium som lødde å treet. Det er få at det ikke hentet mannen her at tryggva. Det kan si at det kun tykker av nosshøtt. Det er få at det ikke med at tryggva. Nei. Det kan si at det kun til at det var frelst
tryggvande folk i Antiochia og i Byzantium, men det var det så ikke nere i Alexandria, og det var det så slett ikke fra Konstantin og frammeter i Rom. Det kan jeg lova til de fire. Ta dro på og forfyllt og dro på til kristne. Det er sånn de fleste måtte flytja i Rom, flytja opp i Alpenær og sånne. Ja, valdensærne og balkar, jeg vet ikke hva det er, alle rito. De måtte flytja. Ja. Nå, jeg skal si at det kan ta at et frelst menneske som kjenner Jesus og elsker Guds ord, som hever Guds ord som fastvitt til å skrive til, skrive til ævel og tøyde, han legger ikke at rett. Altså, til dem som er, jeg sier akkurat som er, det er ikke fått meg inn å skrive Jesus Kristus hvis det står Jesus. Eller skrive Herren Jesus Kristus hvis det står bare Jesus Kristus. Eller bare Jesus. Det er ikke fattelig meg inn at brøtt neka som helst. Og det er fattelig meg heller ikke inn. Og det har vi heller ikke gjort. Nei. Nei. Så at jeg holder seg bare til at jeg ber Jesus give meg tøy. Og stunder. Jeg må for å gjøre et størst diagram over ødseversene. Simpelt enn, altså diagram. Her som du sagt verset, og her som du sagt om Victor Hevda, om Dahl Hevda. Hvordan det gjør King James, hvordan det gjør i første King James, om det stender i Luthers atøying, om det stender i gamle dansko. Du tenker det alt tøy, jeg har vi hukt. Det er jo fullstendig å lykke som King James. Det er jo tøytter etter tøy, bysantiske, antiokiske, fulle, texten som de kristne ikke har lagt neka trett, nei, det har vært til avfrelst og gnostikerne nere i Alexandria som ikke tolte Guds år, tar strik av og fjerne av. Ja. Strik av året Kristus og en 44 ferier, Herren Jesus Kristus har der strik av, sen det bare Jesus. Ja. Så har man tidsi Krist ur Bibelen, man tidsi Herran Jesus Krist borstur fer at han har fer, tog man elskar han ikke, man heta han. Ja. Og ta sig er bara akkurat som er, ta ikke langer enn Bibel, ta konnotid, skøyna det kan vi ha som lorsten om, det kan ha nosshød. Ja. Det kan ha presta nosshød som ikke har elskar Guds ord. Ja. Det er lengt ut i dette. Akkurat hva det er. Jeg kan ikke fordre dette, nei. Jeg tål det slett ikke. Nei. Hvordan tid baptister i landet kunne ha vært så tallet og gjerne deier nå i halv tro, halv fjers år, tid som har finnet enska tro på her, slæ som har brukt enska King James, og tid av ikke då jeg ser til at her mangler en asens rikva og tykkere såkallet av Bibel. Ja, du kunne skøyna det kunne vi ha slått noen, og da kom jeg prekva fyrt. At det ikke mer vers, at det aleksandrist vese papur lostur. Akkurat hva det er. En såkalla bøybel som gjørt av eufrelstun platonikaron, gnostikaron og øron tessotar. Greit heisun som tar veru i det. Tan griske teksteren underliggjante nutøyaligar bøybeljutøyingar en slukur. Gjørtur av eufrelstun greit heisun. Ja. Så kallar jeg klaukad som slett ikke klauk. Folk komlige gods av noktarar. Totaler gods av noktarar. Boar hinar bøyblnar så kalla og tid sitt og glu etter på tammatan. Vita det autoi? Vita det? Jeg sier det kun fullkomlig sannløyt. Sannløyka. Det er sannløyken, jeg sier det kun. Ja. Take it or leave it. Jeg var ikke til å tåla slett å høre det.
Jeg synes ikke det var lade dere. Det er dere som jeg kjenner. Ja, det ser det lunge av dere. Dette er virkelig, virkelig strevet. Det må jeg si. Året Kristus er fjernet alle mennesker av Nye Testamentet. Herren Jesus Kristus er fjernet fer at han har fer, at han har fer, at han har fer. Jesus Kristus er stendt, her stendt bare Jesus. Herren Jesus er stendt bare Herren. Nøytid. Og vi vet hvert frelst mennesker som elsker Jesus, de tør ikke å skrive Jesus Kristus hvis det stender bare Jesus i teksten. Men ufrelst mennesker som kommer et Guds åre, hvis de søtter det stender Jesus Kristus, så fjerner de Kristus, de skriver bare Jesus. Jesus. En eller annen spansk fotballspillere, du vet, Jesus. Ja. Og stendet det Herren, Herre okkara Jesus Kristus, så skriver det bare Herren Jesus. Det vil si feratna, feratna, fer. Ja. Og så teka vi til møte du. Og ta finna, ta finnest ein annor linja, ta rætta linjan hefur slett ikkje verið tøytle fyrrist, slett ikkje. Eg held að vera så ótrúligt. Eg eigi ikkje orð fyrir þau. Eg siti fullstendig og sjokki. Ja. Purasta. Jeg må færre dokumentere det her bedre. Ja. Og da jeg har gjort det, så kunne tid bære, altså. Ja, suttet det da ikke ta, og lette det ta ikke ut da. Ja, så vil jeg ikke heve noe vi øyntan øynest av tikkene gjøre at du er i løven. Læt meg så sitte. Ånd som atler vi munner før King James. Og de skulle alt få en postkassan og legge det ånd jo igjen. For at de bare spotta og halte av frem og bruke tikkar aleksandriska vesepapur, ja, så god nøye tikkun. Så heva ditt løyte forstand og ångan anta og ångan kærlok atle Guds år. Og ja, jeg kan bare takke sin til dere og be jeg god forbarme seg i ved dere. Da må jeg bare si akkurat så mye. Ja. Ja. En tryggvande som ikke legger et pett i biblene, jeg kan ikke råkne han som tryggvande. Nei. Jeg ble sjokkeret over ham av å skrive etter min idé. Han gledde seg til Bibelen for å komme ut alt som hun ordentlig innbunden. Til tak om man for å bære henne via møte og bruke henne ordentlig. Hva sør hun hoksa du fyrer der med vår? Til hun finner henne. Er hun ikke løyma sammen? Er hun ikke henne permo? Kan du ikke bære henne under armen og bare lese ordet henne og si hette førerska King James? Skal hun være innbunden og lever enn du vil bruke henne? Altså, hver er folk statt over at oss? Til året sjalt vi skulle elske, til ikke indist papur, kolvaskins lever, ditten og datten. Folk er pura, pura lengt ut. Ja. Yeah. Det er ikke opp for meg for en kvöld hva det er når jeg skriver. Oj. Jeg er færre som kastan i avmøte langs. Jeg sitter bare hjemme og arbeider i Guds år kvöld atna kvöld og morgun atna morgun. Ja. Jeg ser akkurat som jeg kanskje ikke gengur gjennom øynighet.
som ikke elsker Guds ord, ikke tror Bibelene allare. Ja. For at han har at jeg har sett det som jeg har sett. Og jeg leser nå akkurat fem, jeg har kjøpt meg fem bøker om streimene og om søvnene til Bibelene, og jeg liker å lese om kvaltene og sånn der. Og tvær timer om kvaltene og en fær sove. Ja. Altså, man blir bare kaldt om høttet, altså. Jeg synes ikke det. Hvordan vil det være snurt? Kristina folk har lite omsidningene av Guds høyla i året iver til darwinister, vitenskapsmenn, arkeologer og ditten og datten. Som om Gud har mist sitt år, borster og tar med å greve etter du. Gud har aldri mist sitt år, borster. Gud har varvått okkur 5300 røyn handrit. Øyna allmektige familie av røyn handrit. Som at rett rettelige tolga for lengsjøene våren tog til alt grannamalen i her bort. Syrist, georgist, armenst. Den gamla Itala. Den gamla Syriak. Gamla Peshitta. Och så vidare, så vidare. Alla är lika som Textus Receptus. Ja. Yeah. Och jag häftar jag för er där. Och tar av flest grejthäsande, tar sig bara att ha tror plott. Ha tror plott att de kristna. Tar av streamline allt och gjort allt lika. Hvordan kommer det till att det är allt streamar som är ohäftiga av kvarn öron. Ja. Och här har du 5300 handrit som ödler lika. När du i Alexandri har du 44. Här anke är lika som något annat. Du tar öll perverterad. Du tar öll korrupt. Du har väldigt tryggvande falkar nere. Och det är grunden till att de handrit är varvåd. Og så gav hun Luigi, Suhoil, Alexandrinus, Vatikanus og Sinaiticus. De tre handritene som tar lært å tilbya. Som de mest korrupte du finner. Ja. Luther, King James togjerner og alle reformasjonstogjerner så fullstendig bort fra ætlund her som handritene. Erasmus til dømes, han vil ikke høre taling om Vatikanus. Ja. Han dømte det som korrupt. Og det er det. Det er det. Ja. Jeg taler ikke høyde i blotjen for det. Da kunne du slippe å kjappe høyde som er av for det, ja. Vatikanus er satans av Bibel. Satans av Bibel til Sinaiticus Øystene og Alexandrinus. Kan du fortelle deg om ødlun prestapatsjen hos landen og bispe og ødlun baptisten. Altså handritene omtlykjende båer henne føreske Bibelen er satans av Bibler. Ja, vi har ikke finnet Guds år ut av føreske. Ikke for en uttak å få føreske King James. Jeg sier det kunne akkurat som er ikke frekker. Tog att jag är sån dans som inte blindor. Jag tog att sucha det. Ja. Och god hjälp med att präckva det. Och då att jag tar inte att sucha det. Och lägger att jag tar inte ut det. Ja, så skiljas det åkara vi för Gud alltså. Fullkomligen. Så snart det. Bæra til dømes Markus 16. Og i Markus er det 688 vers. Og Vatikanus hever ikke Markus 16 nødt til 20 vi. Det mangler her.
Og til sett og klampur og i bøyblene tja, jeg så kalla og bøyblene tja, dal. Hese årene stand ikke ut av min eldste og best, og han rydde noen. Tun lignholsur, skal jeg holse der og sige. Jeg skal sige der til. Tek Markus 16, 19-20 vekk. Her 12 vers. Her øya vera 688 vers i Markus. Tek altså 12 versene vekk, og så hevur du 636 vers. Oi hæsson, Markus evangelium og tjadikon. Kvoi, tui som er segi hatt er satans av bøybel. Ja. Og dal hevur lant Satan sunna tungu. Han hevur lova Satan at seta spurning við Guds heila í år. Mann og Gud hava sagt hetta. Allan við jöknum. Undir 3 kvarja vers, ella í tavoj. Nastan kvarja upp nú. Og hatt er totalligen. Ur endi annan. Totalligen. Ja. Hatt að gera bøyblina til pjórasta og nyttiliga. Men hatt að nyttar hans. Hatt að nyttar hans. Hatt er ekki Guds bók. Nei, ekki Guds bók. Nei, ekki Guds bók. Það vil ég hálsa þetta kun öllum prestinu landinum. Til standa í prætika, svo kallaðum prætikastólunum. Ja, og ég svo kallar ég kyrkju sunnumorgun. Og þetta hefur ekki en gangun að búi, ég hefur ekki en gangun svo orðið tökkar hóndun. Ja, tekkar hann hóldsæt gund öllum somlun. Öllum elsta rann inn í misjónsúsna glifrun. Þið sem vísa mér grón. Bera nú tjá testament í attur. Og er sjenskir og masjónskir og ljótur við mig. Ja. Það verið tíð svo bara degnar við tíkara svo kallar kyrstjú og dittn og dattinn til þegar sem gongúts úr. Ja. Og svo skal ég kallast kettarinn. Ég skal kallast kettarinn og noktast að hefa mikvásmötu. Ja, ná er meðurinn skildur. Svo var segna. Man skal refsast uppenbart fyrir tætt konan rymmer frá ögnum. Så vald sikna. Ja. Jag är ikkje år. Jag lojde bara at att lönerna henne, hon bojar mig öll i himlen. Du her nere får jag henne så ikkje. Nej. De allra flesta tryggvande falskene jeg kom i høsla vi i, eller som jeg møtte, det vil ikke engang snakke av dem. Åpenbart halde det til at jeg er åttlanda. Men tog betur vøyde. Jeg vøyd hvordan støvann er. Jeg vøyd sannløkene. 100%. Ja. Og jeg halde fast vi Guds år, og jeg veit hva det er, til ikke det er forfyrt aleksandriske handritene, nei, og lengt for brentaren så østene. Ja. Det sier bare akkurat som er. Nei. Luthers tøying fra 1545, hun kan kallast Guds år. Danska reformationsbibelen fra 1632, hun kan kallast Guds år. Guðbrandsbiblian fra 1544, hun kan kallast Guds år. Ja.
Spanska Valera-biblian, hon kan kallast Guds ord. Och så finns det en fransk reformationsbibel, där finns det en svensk reformationsbibel, där finns det en russisk reformationsbibel. Där finns det som forskjellige landen. Men åpenbart här var det tryggvande inte älskar Guds ord. No, nej, det är släckligt vid världen. Det var lärt det. Så kallade jag vetenskapsmän och tukst skolleger, textkritikare, stjåle Guds ord ur handen och kassar. Ja, och i munnen före täver i min deja kropp. Det skulle helst släppa flätta mig. Det skulle helst släppa flätta mig än att jag lät att jag kunde täcka Guds ord med ur handen. Nej. Och allt för jag folk så ska jag släppa halta mig vid det. Klicka igen i hejsen nu. Ja. Jag vet hver ikke er klikket over i heisen og hver er bæge hjertet deg og hjernet deg og antleis nemlig de aller fleste såkallet tryggvand i fargen. Ja. Hvor jeg kan tåsa som jeg gjør det. Og hvor jeg ønsker å gjøre det. Jeg har vært noe ære. Jeg samler ikke min ære. Guds år er min ære. Ja. Om mitt liv, om mitt liv blir gjør så snart oppe, at det eneste som stender etter er Guds år, og jeg blir splatt av. Ja, så finnes jeg slett. Så får jag nästa slä. Alltså Guds år är mot liv. Tog kallt lite av Lars Ändar och det som värre är. Och jag har en gång kringa samvetskatt. Nej. Ja. Och du öttast. Ja. Och. När jag vanligtvis tar i tåse så tåse jag släckte oss. Nej. Jag tåse stäkampligen. Jeg kan ikke ta seg hampelig om etter. Jeg kan ikke være danna vår og summa vår og bare også med styrer meg. Jeg lærer ikke pett jo i hos i tåse. Nei, ikke at et øyne, faktisk ikke at et øyne stappett. Ikke at et øyne stappett. Blir bare ramligere, bare framligere, faktisk herligere. Jeg lærer ikke at et pett jo i det. Ja. Så jeg blir som det bulldrottor, jeg slager til, men legg mest til, det er bare fakta, og det er bare, altså, du vet, jeg gjør jo ikke noe. Nei. Jeg vet hvordan jeg for Guds år har å si. Jeg vet hvordan jeg for Guds år har å si. Det er alt å si. Ja, mun trygg vil altså av Guds ord. Mun trygg hongur ikke av hos jeg føler meg. Og hun er heldig, hun stender ikke heldig ikke av hos jeg vil oppleve. Eller hårst, eller drømt. Eller er det våren lærdur. Eller har vi se i øren menneskjon. Eller har vi hårst fortalt. Eller har vi hårst sunnje. Og så vekkurst. Fjørte folk sunko, og det var så godt. Det kan ikke bære opp mine trygg. Det kan ikke gjøre mine trygg fasta og uvigelige. Nei. Jeg skal ha en røyne på ypen. Guds fullkomne røyne. Antiokiske og bysantiske på ypen. Her og i stedet min trygg langt nå som er. Hon bjust onka sang, hon bjust onka presta prætiko, bjust onka baptista prætka, prætiko manns prætiko, ædla neka tullugt. Nei, skal bare etta Guds ord, kvann det, tog ikke sur om det inn.
Tog ju 15 så är ju dagen. Ja. Så är ju så proppmättor. Och så proppmättor. Fördömning? Nej, inte fördömning. Jesu tycker mina synd, halleluja. Ja. Ja, ja, ja. Jo. Så blir man nästan på en framlyr. Man blir djärvor. Man blir som en löva. Det ska vara fyra. Inte ska vara fyra. Ja, det här ska vara fyra, Peter. Det här ska vara fyra, Jonon. Det här ska vara fyra, Paulus. Ta en harsta i Elimas. Ta ett djävulsens baden. Ja. Det här ska vara fyra, du. Ta vår djärvor. Ta vår rattliga kontanter på en framlir. Ja, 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 ja. Och det här var ju vi skrujande skräv och piprande rött och kom att rumma till att bli omkylda. Nej, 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 nej. Nej. Det är sött och det som är och det är bara det. Tänk ett av livet. Men det är akkurat det som är. Och jag var ju på av en dans med vad det tog sig om. Det är inte mina meningar, det är inte det som är halte. Nej, det är det som är vojt. Det är inte sören dans med det som är vojt. Det är inte det som är hopp, det är inte det som är halte. Jag är stannade så ensam att det rasar ner på att någon här. Jag har miljön av oss jag fattar inte vem mer. Men få i färgen. Få en. Men vet efter. Det är kämre att vinna tid. Det är kämre att vinna. Det är säkert att Herren får läta en sifting färra fram. Ja. Satan kräver att han ska släppa sifta honom som kvöjte. Solta honom som kvöjte. Och så får allt hålla om här och bulter och bräk. Och ditt och datten, mångjöter och knus och allt det här. Och tjur som man får skilterna. Ja, lär färra. Nej, Jesus får skilterna och hans är år. Han säger till hans sörn dans som inte kommer till lärare, bära fri till lärare när. Men och svör. Jag såg en dans med svör. Ja. Och det är kyla människor. Det är kött Jans svör, men till Guds år, till det svör. Ja. Annars är det kurs, är du vi? Eller är du möte? Är du möte så kan du bara packa det gå. Släta väck. Och inte vet jag gärna. Nej. Är du bara intresserad av det? Och att här var samfulla vi folk som är i samma båt som är. Och är du inte en King James bibeltryggvande som tror biblen att hon är högst auktoriteter, alltså här kan en och för annan munnar bara locka sig och halda mun och inte säga att ta i Guds år och tala Guds år klart om ankor malämner och bröven Paulus är där ständigt svart på kvot kvosset tingen skulle vara. Ja, så kan ta gera det samma. Om det här var en avstämning och öll mönna till att det borde vilja arbetsni. Nu är tojina bröttar ditt och datt. Nu skulle det här vara det så. Det bröjt inte Guds år. Det bröjt inte Guds ordningar. Eller näka som helst. Det här var öll förkärst. Om det så standa öll kropp med kropp. Runt om alla görerna. Och vill jag ha att ingen i arvisna. Till att ha öll för kärst. Och jag kommer inte att stilla mig vid sina autokon. Nej. Nej. Jag har funnit det av tog nämligen. Jag vill säga att jag är god i rätt. Så ständer god vid mer. Och här vill jag stanta. Jag vill näka stanta vid sina mig. Jag så bära statt. Vill du inte, är du inte med och fyr, du så bara packa det väck. Jag vill inte skjuta det. Nej. Ja. Herrans herrer är 24 blöjter. Nej. Och det är inte vi bragtliga höjt att göra. Inte vi tar människans liga blå. Att man är så ötterland. Nej. Det är tryggf. Och hver kommer han tryggen fra, og han kommer fra Guds åre. Og da har du hevet trygg, for så hevet du også en troar andan.
Og tann tryggvinn hun gjør til at du jottar samsværende som skriver stentor, og ta kjemur høyli andans kraft i det. Annars er du ikke trygg, så kan du geng og jotta og endur teka oppi saman og positive confession og alt dette her blabbre fra troarørsle folk som noen tvattl, humbuk, det skapar kvörkju ogt et eller annet. At det New Age er dette. Jeg vant ikke av hva det her gjør.